Chris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma Gris. Og dette er pappa Gris. Peppa Gris. Nye sko. Peppa og Georg hadde lekt i hagen. Peppa, hvor er skoene dine? Jeg har mistet dem. Vi finner dem sikkert. Kanskje vi skulle ta en titt i hagen? Ja! Alle leter etter skoene til Peppa. Mamma Gris leter i blomsterbeddet, men Peppas sko er ikke der. Pappa Gris leter i trillebåren. Peppas sko er ikke der heller. Peppa og Georg leter i blomsterpottene, men heller ikke der er Peppas sko. Vi har lett overalt, og vi kan ikke finne Peppas sko. Skoene til Peppa er borte. Nå har jeg ingen sko å ha på meg. Stakkars Peppa, men skoene dine var jo litt gamle. Vi kjøper et nytt par. Kan de nye skoene være røde, mamma? Så klart de kan! Georg, jeg skal få nye røde sko! Mamma Gris og Peppa er i skobutikken. Hallo, fru Kanin. Hallo, mamma Gris. Vi skulle gjerne se på noen nye sko til Peppa. Røde sko. Jeg er sikker på at vi skal finne noen fine sko til deg, Peppa. Røde sko. Takk. Så klart, røde sko. Nye røde sko. Georg og pappa spiller spill. Godt gjort, Georg. Pappa, pappa, se på de nye skoene mine. De er røde. Du stor, de er røde. Mamma, liker du de nye skoene mine? Ja, Peppa, de får deg til å se ordentlig fin ut. Georg, liker du de nye skoene mine? Alle liker de nye skoene til Peppa. Jeg liker de nye skoene mine så godt at jeg aldri vil ta dem av. Peppa skal vaske seg, og hun vil ha på seg de nye skoene sine til og med i badekarret. Nå har Peppa på seg pyjamas, og ennå har hun skoene sine på seg. Peppa vil til og med ha på seg skoene sine i senga. Peppa, er du sikker på at du ikke vil ta av deg skoene dine? Jeg vil aldri ta av meg de nye skoene mine, mamma. Greit det. God natt, Peppa og Georg. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, små grisunger. Det har regnet hele natta, og nå er hagen veldig våt. Mamma Gris har støvlene sine på, pappa Gris har på seg sine, og Georg har på seg støvlene sine. Peppa har fremdeles på seg de nye røde skoene. Georg skal leke i det våte gresset. Nei, Peppa elsker å leke i det våte gresset, men hun vil ikke at de nye skoene skal bli våte. Jeg kan ikke leke i det våte gresset, Georg. Georg elsker å hoppe i søledammer. Peppa er også glad i å hoppe i søledammer, men hun vil ikke at de nye skoene skal bli skitne. Mamma og pappa liker å hoppe i søledammer. Alle liker å hoppe i søledammer. Hvor er det Peppa skal? Peppa tar på seg støvlene. Nå kan Peppa hoppe i søledammen. Hvis du hopper i søledammer, må du ha på deg støvler.